Filip Brattbakk, dagens kamp mot Tynset, den 2-0. Fornøyd med kampen? Ja, jeg fornøyd. Andre gangen så hever vi oss betraktelig fra første gangen, for første halvtime så var ikke helt på. Vi var veldig unøyaktige i det vi gjorde, så i andre gangen så hever vi oss og får en 2-0. Og det er 3 nye poeng, så da er vi fornøyd. Det minner litt om Orkla-kampen sist. En dårlig første omgang, en mye bedre andre. Ja, det blir jo ofte sånn da, at vi har litt mer energi å gå på slutten av kampene. Så nei, som sagt, jeg er fornøyd med andre gangen når vi hever oss, og så tar vi 3 poeng, og det er det som er viktigst. Nå er vi på toppen av tredje divisjon. Er det der vi skal være? Ja, selvfølgelig er det der vi hører hjem. Så vi skal prøve å ta så mye poeng vi kan nå, for å opprette den ledelsen her, og så forhåpentligvis når sesongen er ferdig, så er vi på topp. Er opprykket et mål? Ja, det vil jeg definitivt si. Vi har et mål om å rykke opp til andre divisjon nå. Du kom ifra Trond for 3-4 år siden. Hvordan har de til Rosenborg og akademiet vært? Nei, den har vært veldig fin også. Jeg startet selvfølgelig på G16, først var det på G16, og så kom jeg helt opp til RBK 2 nå, og så føler jeg at det er en fin utvikling og et veldig fin arena å utvikle seg på. Så jeg er meget fornøyd med mitt valg til å feire hit, så jeg synes det er en veldig bra utvikling siden jeg kom. Du har allerede både vunnet cupfinale for gutter 16 og tapt cupfinale for gutter 19. Hva 2018 vil bringe på den tiden? Blir det en ny cupfinale? Ja, selvfølgelig. Det er jo målet i cupen å komme til finale. Det er jo det hvert år. Så selvfølgelig vi håper at vi skal ta oss finale i år, og så forhåpentligvis så vinner vi finalen nå. Ikke så mye fur og bitter tap. Den gutte 16-finalen vårt NM-guld, er det ditt hittil største minne fra fotballbanen? Ja, det vil jeg si. Det var en god gjeng som vi vant gutte 16-guldet med, så vi vant det sammen. Det var, ja, vil jeg si, mitt største øyeblikk så langt. I fjor så fikk du også debuten på landslaget. Da var vel gutte 17. Hvor du ser for deg fremtiden på banen, har du noen langsiktige og kortsiktige målsettinger? Ja, mitt kortsiktige mål er å spille meg på G18-landslaget, som er årskullet våre i år. Og selvfølgelig å spille meg der, og så langsiktige mål er jo selvfølgelig å få spille på A-laget. Det er det som er målet til alle her. Så hvis jeg bare vet at hvis jeg spiller bra og fortsetter god utvikling, så kommer jeg til å få sjansen, og da er det bare å ta den når den kommer. Så det vil jeg si er langsiktige mål. Føler du at tredje divisjon er det rette nivået ditt å være på nå, eller ville det vært enda bedre om dere rykker på andre divisjon? Nei, i år så er en tredje divisjon en god arena, fordi det er en arena der vi kan dominere kamper. Og så selvfølgelig neste år, hvis vi rykker opp, så hadde det vært det beste. For da føler jeg at jeg kanskje er klart å ta et nytt steg, men i år så vil jeg si at tredje divisjon er en bra nivå å vise frem på. Du har jo et etternavn som har en historie i Rosenborg. Hvordan er det å være sønn av Harald Martin Brattbakk? Jeg tenker egentlig ikke så mye på det. Det er egentlig bare på papiret da. Så har jeg kanskje arvet noen egenskaper her da, men nei, jeg tenker ikke så mye på det. Jeg tenker egentlig bare på meg selv. Selvfølgelig er jeg stolt over det han har klart i sin karriere. Men nei, jeg prøver egentlig bare å ta til meg tips fra han og sånn, så men jeg tenker ikke noe over det ellers, egentlig. Diskuterer mye fotball med han? Ja, det gjør jeg. Vi diskuterer mye, både mine egne kamper og andre kamper som vi ser. Så det blir en del diskusjon med. Men føler du at omgivelsene rundt tilskere og fans, at de har noe høyere krav til deg, ettersom du er den du er? Nei, altså jeg hører en del kommentarer en gang iblant, men jeg tenker ikke noe over det, nei. Men det er jo ikke som jeg får gjort med det, så det er jo bare hyggelig at folk vet etternavnet. Jeg så på profilen din på rbk.no. Der så du at din favorittspiller er Huseklepp. Huseklepp, ja. Nei, det er lenge siden jeg sa det, ja. Men nei, det startet egentlig bare med at jeg synes han var en god spiller før, ja. Vi spiller fortsatt også, men nei, kanskje har noen likestrekk med han nå. Og derfor har jeg diskutert det med kompiser, og kanskje fant ut at jeg var en kanskje litt lik spillertype som han. Så det var egentlig derfor. Men din far er ikke noen favorittspiller i hele tatt? Jo, altså han er ikke noen favorittspiller, nei, men selvfølgelig har jeg sett video og klipp av henne, så jeg vet hva han var god på, så jeg prøver å ta til meg det han var god på. Så står det at din favorittklubb er Arsenal? Ja, det stemmer. Husker du så langt tilbake til at Niklas Bentner spilte på Arsenal? Jeg husker at han spilte her, men jeg kan ikke huske at skjedde noen kamper der han spilte for Arsenal. Men selvfølgelig er det stort at han spiller i klubben som har spilt i en såpass stor klubb som Arsenal. Spesielt når det er favorittklubben. Ja, og en gang så ville du vel kanskje komme til Arsenal, eller hva er drømmen?
Nei, drømmen jo selvfølgelig å komme seg til utlandet og spille profesjonelt der. Så selvfølgelig å få spille for Arsenal, det har vært en drøm som går opp i seg hvis jeg hadde fått til det en gang ut. I år så mange av de spillerne som du spiller på lag med på toerlaget som har debutert for A-laget. Emil Konradsen Seide, igjen. Williams, nå husker ikke jeg flere, med Olav Skarsheim, så vel en til. Men du har ikke fått debuten for A-laget inn, ja. Hva du tenker rundt det? Nei, jeg tenker at jeg bare skal fortsette å stå på videre, så jeg tenker at hvis jeg er god nok, så kommer muligheten, og da er det bare å ta den. Så jeg tenker egentlig ikke noe mer over, jeg tenker bare at jeg bare fortsetter å stå på hver dag på trening og i kamp, og så kommer muligheten når jeg fortjener. Har du noen dialog med Trond Henriksen eller Kåre Ingebrigtsen om eventuelt A-lag og hospitering og sånt? Nei, vi snakker litt med Trond om det, hvordan linken med A-laget er, men vi har ikke noe sånn spesielt dialog med Kåre og A-laget sånn sett, nei, i hverdagen. Men har du vært på noen treninger allerede, eller? Ja, vi var på en del treninger i fjor høst, og så var vi med en del i preseason i vinter. Fikk jo debuten på A-laget i treningskamp i vinter, da, mot Stjørdalsblink, så det var et stort øyeblikk for meg. Siste så har jeg ikke hatt noen stor dialog med dem. Men det blir vel enda mer i fremtiden? Ja, det regner jeg med og håper. Så jeg bare står på, så vet jeg at det kommer muligheter. Tusen takk, og så ønsker jeg lykke til videre. Tusen takk.